Det du ser her, det verdens minste trådløse sensor. Vi har tre typer sensorer i dag. Temperatur, som du ser her, og så har du en trykknapp, touchbutton, og en proximity-sensor. Og det det vi synes så spennende med samarbeidet vi har med Siemens, og ikke minst når vi nå har koblet oss opp mot Siemens Mindsphere, som gjør at sluttbrukeren kan mer eller mindre plassere disse hvor som helst. Datainnsamling fra sensorene til Disruptive Technologies et kjempegodt eksempel på hvordan vi kan utnytte informasjon fra eksterne datakilder, sammen med informasjon fra vårt eget utstyr. Kanskje aller mest interessant for kundene våre å unngå strømbrudd. Og med disse sensorene så kan vi raskt identifisere feilen og forutsi når eventuelle feil kommer til å skje, sånn at vi unngår det i det hele tatt.